Ok, folkens. Velkommen tilbake til en helt ny video. Det har skjedd mye nå siden sist. Jeg har ikke lagt opp en evighet, men det er fordi det har skjedd så mye, som jeg sa. Så, ja. Tenkte vi skulle begynne å forklare litt på det nå. Vise litt ting og tang. Jeg kan begynne med det første. Første som skjer i dag er at jeg skal selge RC-en. Det er det første dere kommer til å se. Så skal jeg hente en ny bil. Og så skal jeg ha oppkjøring. Og så skal jeg montere noe på bilen. Ja, jeg vet ikke hva mer. Men det er mye greier, så... Ja, jeg skal mer ikke si, vi snakker senere i videoen, så husk å like og abonnere hvis det ikke så skjer det dumme ting om natten med dere. Jeg har egentlig vært veldig dårlig på å legge ut nå. Og ja, jeg skal forklare alt. Jeg har hatt oppkjøring på bil. Det gikk veldig bra. Jeg besto. Så nå er det billappen i boks. Jeg har også kjøpt meg en ny bil. Så for de som følger med på TikTok, så har jeg lagt ut litt av den der, men vi kan jo se her. Her er det doningen. 2003-modell E46. Der er det en 318D bare, så det er ikke noen syke greier, altså. Dieselstussen. Så ja, den her står 335 i hvert fall. Ting er nå... Ok, jeg fikk jo lappen på bursdagen min, det er jo 3 dager siden. 20. januar. Det spørs helt hvor tid jeg legger dette ut, men... Planen i hvert fall. Jeg har ikke kjørt 335 siden. Siden det var snø første dagen, og da var jeg ute med E46 i stedet for siden. Ja, dere skjønner, men i hvert fall. Vi tar det jeg tenkte, at ja, jeg måtte levere tilbake spacerne bak på E92-en. Og da gjemmer felgene seg igjen, så de er den godt gjemt, fordi det er alt for stort mellom der. Så det vi tenkte å gjøre var at jeg tar spacerne frammefra til jeg får de nye som jeg har bestilt tilbake. Og så tar jeg de bak sånn at det blir litt mer balansert, og kanskje jeg kan kjøre den uten å føle meg som en idiot. Og så kunne jeg posten hente noen greier, men vi tar så skru av hjulene også. Og så ser vi hvor det tar oss. Ja, jeg filmet ikke resten siden, ja, kameraet gikk tom for strøm, men i hvert fall, jeg fikk spaceren bak, det ble litt bedre, men fortsatt, jeg må ha en spacer, de må komme i posten, liksom. Men ja, senere på den dagen, så vil dere se et klipp her, der jeg prøvde noen felger bort som kompiser meg, så, ja, gi meg en lyd i kommentarfeltet hva dere tenker om det. Så, jeg satt og vurderte å kjøpe det, men jeg er litt usikker, så, ja. Hvor er resten av han? Nå er vi her. Hvor er resten av han? Sånn, så langt er vi kommet. Ja, nå er jeg her. Jeg ligger der. Fornøyd? Jo da, det blir bra dette. Det er god shit. Hva faen skal jeg nå liksom? Den skal matche, den grønne skal liksom line rett oppi der. Hva mener jeg? Sånn? Nei, ja, men du må line opp begge da. Han er litt kjær. Hvor er kjeften din? Mener du det? Nei, ok. Blir det bra? Selvfølgelig. Er du klar? Å gud. Å gud. Det er ingenting. Å gud. Skal jeg tørre ut den da? Nei. Hva da? Helvete, hvor mange skruer på de filterne? Hæ? Hvor jævla mange skruer på de filterne? Ikke det mange? Ja. Ja. Jeg kan hente 8 mm. Du skal vel ha den på en skvallere, nei med? Ja. Fint vekk. Ja.
Ja. Sånn. Slipper jeg inn nå, ikke? Ja. Ready for startup, man. Filmer du? Jeg er 46 nå. Da blir det vasking of car at... ja, vi skal til fjell. Og vaske bil. Fordi nå er skaten. Vi skal stikke og vaske bilen. Så dere får sette denne karbon-diffuseren, eller hva du vil kalle det, uten at du ser så mye skit. Så vi får gå og stikke og bruke litt penger på vask. Så, ja, vi snakkes der borte. Ha det bra. Som jeg sa på begynnelsen av videoen, det var at vi skulle selge RC'en. Den så vi kjørte ned her tidligere. Eller i sted, jeg er litt usikker. Jeg filmer liksom dette på slutten da. Men her står bilen jeg har kjøpt. Så jeg kan ta og vise den. Den står da altså... Der. Der er beistet. Så jeg skal ta og så sette dere opp på tripoden min her. Og så kjører jeg meg litt nærmere. Dette er da altså min 2003-modell, BMW E46. De fleste av dere vet kanskje hvilken bil dette her er, og hva denne bilen er kjent for. For dette er et beist uten like. Så dette skal bli gøy. Jeg har jo selvfølgelig vært og kjørt den en god del, så han er jo blitt brukt. Men ja, jeg fikk den for en god pris, og jeg tenkte... En vinterbil slash bruksbil hadde vært greit å ha. Ser ut som litt kondens i lyktene, men... ja, sånn skjer når du ikke får nok varme, og det... For nå har jeg jo LED-lykter i. Halogenlyktene... Ja, ligger der inne et sted. Men, ja... Nei, jeg er utrolig fornøyd med den så langt i hvert fall. Jeg liker lakken og fargen på den. Den er ganske fin for prisen jeg fikk den for, og... Syke vinterfelger. Så, ja, nei, ikke noe spesielt mer å si. Så nå har jo jeg da den, og så 335-en. Så, ja. Ok, så det er umulig å se herfra akkurat nå, så jeg tenker jeg kjører den litt lengre ut, så vi kan få litt mer sollys, og så plasserer vi den rett med 46-en. Så vi tar og rigger ut 335. Se her, ja. 335-en. Ingenting som slår lakken på den der, i rød. Det er så fint. Se om vi kan få sjekket ut det her, da. Ta og skru opp her litt, grann. Karbonfiber. Jeg synes det ble skam nice. Det eneste nå skulle vært gjort, er at jeg skulle fått noen større stusser. For de er litt små og... patetiske, skal jeg si. Ikke for å få noe mer lyd eller noe, men generelt bare for å få litt råere utseende baken de får, fordi ja, de stussene der, de er små, liksom. Men selvfølgelig, ingenting som slår E46-en. Fy faen, det er for et beist.
Og her er det de som lurte hvordan det ble med den skjermen. Sånn ble det. Og det ble egentlig jækla nice, for å si det sånn. Så folkens, beklager for at det tok litt tid før det kom video ut, men nå har vi litt utvalget ting å gjøre bra, så jeg skal prøve, jeg skal i hvert fall ta med meg kamera ut hele tiden når jeg er ute og kjører og whatever, så om det skjer noe så har jeg det klart. Jeg føler meg så forbannet dum akkurat nå, står jeg midt i oppkjørselen min og leker helt TV-reporter liksom. Men ja, tusen takk for at dere så på. Husk å abonner, jeg setter pris på det. Like this video, guys. And I'll see you in the next one.